Vi befinner oss nå på den første norske KOA-konferansen 2013. Fortell litt om bakgrunnen for denne konferansen. Det var egentlig et initiativ fra Trude Vestby, som er bibliotekar på Norsk IT-høyskole, som ville få til noe. Og jeg hadde også et ønske om å få til noe. I fjor så hadde jeg et arrangement hvor jeg reklamerte for KOA og min egen aktivitet, liksom. Men jeg hadde lyst til å gjøre noe som var mindre reklamepreget, og mer preget av å skape nettverk mellom de som faktisk bruker KOA i Norge, og de som er interessert i KOA. Og også for å kunne... Jeg har aldri jobbet i et bibliotek som bruker KOA, men det er faktisk en god del mennesker i Norge nå som jobber i bibliotek som bruker KOA. Så det å kunne få fram spørsmål fra de som er nysgjerrige på KOA, og få de som faktisk bruker KOA til å svare på spørsmålene, det var noe av det jeg ønsket å få til. Og noe av grunnen til at arrangementet fikk den formen det har hatt. KOA det er et gratis biblioteksystem, mens nesten alle biblioteksystem koster mange penger. Hva er det som gjør at ikke flere bruker KOA i Norge i dag, slik du ser det? Jeg tror det er to hovedgrunner. Det ene er teknisk. KOA mangler et par ting som mange bibliotek trenger for å ta i bruk et biblioteksystem. Det ene og det største er støtte for NIL, eller altså den norske fjernlånsprotokollen. Nå er det jo snakk om å bytte ut den med NSIP, så funksjonalitet for fjernlån som funker i Norge er en stort hinder for å ta i bruk KOA i Norge i dag. Den andre viktige tingen er integrasjon med nasjonalt lånekort. Så jeg har snakket med en del bibliotek som er nysgjerrig på KOA, liksom, men som sier at vi trenger fjernlån og vi trenger nasjonalt lånekort for i det hele tatt å tenke på det. Og det er ikke noe grunn til at man ikke kan få på plass de to tingene, men det vil koste litt penger og litt planlegging og innsats for å få det på plass. Hvor mye penger da? Jeg har samarbeidet med et fransk firma som har gitt meg et overslag på å implementere NIL, som har gitt et overslag på sånn røffelig 250 000 kroner. Og så kan jeg tenke meg halvparten av det for nasjonalt lånekort, kanskje litt mindre. Er det andre ting enn de teknologiske utfordringene du ser for KOAs del i Norge? Ja, det er jo ting som går på det å ikke ville være først ute med noe, som er nytt og skummelt. Nå viser vi jo i dag at det er allerede en del bibliotek som bruker KOA, så man vil jo ikke være det første biblioteket lenger. Man vil kanskje kunne være det, eller man vil kunne være det første folkebiblioteket, for eksempel. Og det er en hindring at man ikke vil ta sjansen på det. Og så er det jo da at man... Ja, det blir jo litt sånn at man, når man bruker et biblioteksystem, så er man liksom i familien til det systemet, og kjenner andre som bruker det samme systemet, og man drar på de samme brukermøtene. Og liksom det å bryte ut av et sånt fellesskap kan også være noe som holder folk tilbake, tror jeg. Takk for nyttig informasjon. 40 stykker til stede på første konferansen. Lykke til videre med den og med KOA. Takk for det.